To søsken. Ja, en lillebror, og så det Mia-Isa. Og så kommer Unto der. Og så har vi han Kygo, og så har vi Rina. Og så har vi noen som bråker der inne på et annet rom, så de får komme ut akkurat nå. Rosie og Annie. Bra pass. Full fart. Full fart. Får ikke dere komme ut av grinda, Tibi, Marianne, Vicky. Nå skal jeg bare vente litt grann.